Det får vi til. Vi klare? Velkommen til dette punktet I Kulturytring 2023 her I Drammen. Bygningsvern eller styrt forfall, som det heter. Jeg heter Kim Holtan, og det jo litt fristende å sitere Stalin, da han ble balsamert. Så sa han, bevare meg vel. Eller han sa selvfølgelig ikke det, for ikke kun norsk, og dessuten var han dev. Men balsameringen var vellykket, så for første gang I historien kunne russerne I ettertid si at Stalin velbevart. Noe han knapt var så lenge han levde. Nå skal ikke vi snakke om bevaring av despoter og andre politiske gjerninger, men vi skal snakke om bevaring av vår kulturarv. I betydningen bevaring av bygninger som av kulturhistorisk verdi, som det heter. Og det veldig gledelig å fastslå at dette det brei politisk enighet om I Norge. Det knapt et parti som protesterer på at dette viktig. Og jeg tenkte jeg skulle lese dagens tekst. Den hentet fra Stortingsmelding 23, Museene I samfunnet 2020-2021. Ok. Der står det. Det viktig for regjeringen å verne om vår felles kulturarv og gjøre den tilgjengelig for et bredt publikum. En forutsetning at museene har tilfredsstillende vedlikeholds- og bevaringsressurser. Og da skulle jo alt være I orden. Politikerne sier at det en forutsetning, skal vi klare dette her? Og så kommer det en undersøkelse I regi av Kulturdepartementet for noen år siden som viser at nei, dette går ikke så bra dette her. Over 50% av de bygningene museet har ansvar for å drifte og bevare, trenger akutt vedlikehold, og det estimert å koste 3,2 milliarder kroner. Det altså etterslepet vi har på eksisterende bygningsmasse. Så, la oss snakke med to som har sko på beina, ja. Tom Oddby, du direktør for Buskerudmuseet. Aller først, hva Buskerudmuseet? Buskerudmuseet, det jo, Kim, et først og fremst et konsolidert museum. Og konsolidert høres veldig flott ut, men det betyr at vi driver da cirka 20 museer og besøksarenaer som sprer seg over hele Buskerud. Det Buskerudmuseet. Så de fleste av de museene og bygdeturene som folk opplever I Buskerud, det det vi som driver. Kort fortalt. Kort fortalt, og dere har da en del bygningsmasse å ta vare på. Vi har veldig mye bygningsmasse å ta vare på. Vi har cirka 250 antikvariske bygninger, og de sprer seg tidsmessig fra cirka 1340 opp til cirka 1900. Det et stort antall bygninger, og vi har store utfordringer med å håndtere den bygningsmassen sånn som den Ja, for det var det jeg tenkte å spørre deg. Hvordan går det? Det går per I dag ok. Det fordi at vi de siste årene har allokert noen ressurser inn til dette. Men det jeg bekymret for, jo det at på sikt så vil dette her bli et stort problem. Vi har som sagt 250 bygninger. Vi har, for å ta det, I 2023 så har vi budsjettert med 2,9 millioner til vedlikehold og bygningsvern for våre 250 bygninger. Ja, det drøye 10 000 kroner per bygg. Sånn cirka. Da skjønner man. Mye vedlikehold får du for 10 000 I dag? Ja, det utrolig lite. Det kan jeg bare si med en gang. Betyr dette da at dere kan naturligvis ikke vedlikeholde alt? Dere må prioritere, og det blir skippertak på det aller verste. Ja, det har vært sånn. Så det jeg håper på, det to spørsmål som viktige for meg å få svar på. Det ene skal vi ta oss råd til å bevare kulturarven vår? Det fantastisk fine bygninger som vitner veldig mye om norsk historie fra 1500-tallet og oppover. Eller skal vi ikke det? Det må være sånn nå, for at nå har vi snakket om dette her I ganske mange år. Vi har fått klare tilbakemeldinger I museumsmeldingen, og så må noen som sitter på pengesekken gi oss tydelige tegn. Og det jo sånn I Buskerudmuseet nå, hvis ikke vi får mer penger etter hvert, så må vi begynne å tenke på hvilke bygninger vi da må kvitte oss med. Det realiteten for Buskerudmuseet nå en strategisk diskusjon vi må ta, hvis ikke det kommer mer penger på bordet. Sånn det.
å kvitte seg med bygninger tror jeg ikke eierne kommer til å juble over. Definitivt ikke, men jeg setter det litt på spissen. Å kvitte seg med bygninger betyr ikke at vi skal gjøre noe annet enn å ha en dialog med eierne og si at dette må vi ha en dialog om i forhold til hvem er det som skal håndtere det. Det er sånn det er dessverre, og jeg forventer jo for så vidt, Kim, av denne diskusjonen at vi får noen klare svar på hvordan vi skal løse de utfordringer knyttet til ressurser. Det er mitt håp for denne debatten, for det er innmari viktig for oss. Vi er et av de museene i Norge som har flest antall bygninger å bevare. Og hvis du vil kvitte deg med noen bygninger, så må vi nesten snakke med hun som ved din side står, som det heter, Eivor Winther Sunesen. Du er fungerende i Tøff og Drammens museum, som blant annet eier friluftsmuseet som ligger oppe i Bragernesåsen her i Drammen. Det består av 21 bygninger. Alle sammen er hentet ned fra store deler av Buskerud og plassert der oppe som et åpent museum, da, friluftsmuseum. Og i 2015 så vedtok styret i Drammens museum å legge ned friluftsmuseet. Vi legger det ned. Vi flytter noen av bygningene ned til museumsparken, der jo Hallingtunet allerede står, og så utvider vi det. Og så tilbyr vi kommunene som i sin tid disse andre bygningene kom fra, å få det tilbake igjen. Snilt og generøst. Det ble ikke populært. Det var veldig lite populært, og det var kanskje fordi den prosessen der burde vært forankret på en helt annen måte, det kan hende. Men ideen var jo den at man skulle senke kravene til vedlikeholdet av den bygningen, slik at man kunne gjøre det med helt, kan man si, ordinære håndverkere og ikke tradisjonshåndverkere, sånn som det kreves av musealiserede mange som snakker om. Og det som er utfordringen er jo at på grunn av alt etterslepet som også Tom nevner, så er det sånn at man må prioritere. Og vi er bedt om å prioritere både samlinger og bygninger. Og da var det et forsøk på å i hvert fall begynne nederst på lista. Vi må trekke oss litt bort for å bli med på kamera. Ok. Greit da. Det som jeg synes er interessant med å kunne få litt svar i dag, det er hvor museene er jo sikre driftsmidler, og vi har jo bemanning. Vi eier alle våre bygninger. Vi er en stiftelse som er konsolidert for lenge siden mellom Kunstforeningen og Drammens museum, så vi har både kunst- og kulturhistorie. Men det som er utfordringen er hvordan klarer man å løfte det som ikke lenger bare er vedlikehold, men store investeringer, for det er så stort etterslep over så lang tid, at for å kunne få det opp til en bedre tilstandsgrad, så må vi faktisk investere ganske mange millioner. Og det utløses ikke sånn uten videre. Økte driftsmidler kan vi se langt etter, har vi fått beskjed om. Men finnes det noen fondsmidler, finnes det noen andre skattkammer som vi kan få vite om, så hadde jeg vært interessert i å vite hva politikerne tenker om fremtiden. Og det skal du få nå, fordi vi har jo faktisk noen politikere her også. Vi kan jo begynne med dere da, og jeg har lyst til, og nå skal jeg bare snu arkene mine her og begynne med deg, Åslaug Sem Jacobsen. Du sitter på Stortinget for Senterpartiet og sitter i familie- og kulturkomiteen. Og når du hører de beskrivelsene som du får nå, hva tenker du da? Da tenker jeg at vi har et problem. Og det er ikke helt ukjent, men min opplevelse er at det problemet har blitt forsterket de siste årene, når det har blitt tydeligere og tydeligere hvordan særlig klimaendringene da er med på å forringe den myggningsmassa som blant annet museene har. Så dette her er jo noe vi må ta på alvor, men du startet jo hele seansen med å lese fra museumsmeldinga. Der er det ambisjoner. Vi hadde også en kulturmiljømelding i forrige periode, hvor det også er ambisjoner, men der droppet man de nasjonale målene. Det var vi i Senterpartiet imot, som vi har hatt på kulturminnefeltet, fordi man ikke var i stand til å nå det. Så over tid, selv om det er brei enighet om at vi skal ta vare på kulturarven vår, så har det jo ikke blitt prioritert pengemessig de siste 10 årene. Og så er det fryktelig mange sånne meldinger på veldig mange områder, og hvor man har masse ambisjoner. Så som all annen politikk så handler det om prioritering. Og da gjelder det nå å få oppmerksomheten rundt det store behovet som er i museumssektoren. Budsjettet som vi har lagt frem for 2022, som er det første ordentlige budsjettet til regjeringen,
så gikk mye av min jobb med på å prøve å skjerme kultursektoren for kutt, for det var et litt sånn innstramningsbudsjett. Nå I revidert så har vi fått muligheten til å løfte museumsektoren litt, så opp mot 90 millioner, tror jeg det blant annet med prisjustering og sånn, og litt driftsmidler og den type ting for å liksom holde, la museene holde hodet over vannet. Men det å få ta tak I den utfordringen som ble skissert her nå fra både Buskerudmuseet og Drammenmuseet, det nei, det blir krevende. Og ja, det museene som eiere av den bygningsmassen, så de har jo ansvaret. Men så det også staten sitt ansvar å skulle bidra der hvor det begynner å bli veldig dyrt å gjøre. Jeg tipper at når vi nå skal lage, eller I ferd med å lage I Klima- og Miljødepartementet, som et annet departement enn Kulturdepartementet, bevaringsstrategier basert på den kulturmiljømeldingen som kom for noen år siden, så må jo også bygningsmassen til museene være en sentral del av den, tenker jeg. Så det blir en jobb for meg blant annet å løfte inn, og hvordan man skal hvordan det skal være en del av problemstillingen. Men vi har vært på besøk med komiteen hos Buskerudmuseene, og det som blir sagt om at man må prioritere, det tror jeg dessverre man må. Det akkurat som museene faktisk blitt ganske gode til å prioritere innenfor magasinene sine. Hvor mange rocker trenger man egentlig, eller hvor mange trau? Jeg personlig, som ekstremt glad I både rock og trau, skulle gjerne hatt alt. Men man må nok kanskje prioritere litt. Og det som en gang ble vernet av en grunn, så kan det godt hende at det kommet et annet bygg som ivaretar den kulturarven ytterligere til I samlingen, og da kanskje man må velge mellom de to. Så selv om jeg skulle ønske at kunne sitte her og sagt at nei, det kommer til å komme masse penger til det etterslepet, så tror jeg vi nødt til å ta det på alvor. Det vil komme penger, men jeg tror også at man må prioritere litt vondt. Ja. Ok. Jeg har bare lyst til å spørre Hulda Brastad Bernhardt, som direktør for museene I Akershus. I hvor stor grad dere avhengig av, skal vi si, gavmilde enkeltpersoner og et generøst næringsliv og den slags for å få budsjettene til å gå ihop på vedlikeholdssiden? Oi, det er en drømmesituasjon hvis vi kunne få mer gaver fra privatpersoner og større tilskudd og finansiering fra næringslivet. Det opplever vi dessverre ikke at vi får nok av I dag. Det vi opplever jo at vi har mange, mange frivillige som hjelper oss og som bidrar, men det jo ikke, det ikke noe vi kan basere et bygningsvern på. Det ikke noe vi kan bruke til å stoppe det forfallet som pågår nå på våre 244 bygninger I museene I Akershus. Så det nok ikke nok, nei. Nei, men dere vel avhengig av betydelig dugnadsinnsats, altså folk som ubetalt bidrar til å drifte disse stedene? Ja, og vi har mange frivillige som bidrar på dugnad hos oss, men det veldig ofte knyttet opp mot enkle vedlikeholdsoppgaver, å luke I hagene våre, og ta noe vegetasjon fra grunnmura, hjelpe til på formidling og når skoleklasser kommer. De kan ikke hjelpe oss å bygge opp stabbur som ramler fra hverandre. De kan ikke hjelpe oss å restaurere 206 vinduer på en herregård. Det noe helt annet. Så der trenger vi kvalifisert håndverkere. Vi skal sende ballen videre til Anders Wengen, som I siste liten måtte kaste seg inn for Ola Elvestuen, som oppdaget at han hadde boket seg opp til flere steder. Lokalpolitiker for partiet Venstre du også da, og førstekandidat til fylkeskommunen, og det jo staten, fylkeskommunen og kommunen som bidragsyterne til å drifte museene. Hvilke ambisjoner har Venstre? Vi har jo, altså du kunne spurt hvilken politiker du ville, Kim, så ville alle sagt at vi har store ambisjoner på dette feltet, og så ville det vært sånn når vi kommer til budsjettbehandlingene I fylket og I kommunen, som på Stortinget, at vi sitter der og ser at det ikke nok penger igjen. Fordi alle virksomhetsområder og alt vi gjør viktig.
Og på dette feltet her, hvor vi ser, liksom, nå har vi fått revidert en økning på 90 millioner, var det du sa, ikke sant? Og så vet vi at etterslepet på de mest, der hvor det kritisk, på 3,2 milliarder, så ikke sant, dette går ikke opp. Så vi tror at vi må, altså vi nødt til å ta en ordentlig gjennomgang og se på hvordan det vi finansierer dette, og hvilke valg det vi må gjøre. Jeg var involvert I diskusjonen på Friluftsmuseet I Drammen, skrev en kronikk da hvor jeg sa at det ikke en snøballsjans I helvete skrev jeg på at vi får finansiert nok til at vi får vedlikeholdt alt men det skapte jo et voldsomt engasjement og det jo bra, ikke sant? Det jo kjempefint altså vi vil jo at innbyggerne skal være engasjert og når de engasjert så tar vi vare på ting en stund til men det egentlig bare å utsette et problem så vi nødt til å ta noen valg vi må si dette viktig nok Dette må vi prioritere, og så må vi prioritere noe bort. Og så må vi bli enda bedre på å hente penger fra flere steder. Med type gaveforsterkningsordninger eller den type, som gjør at vi kan få mer penger fra det private. For det liksom, det de to kildene vi har. Vi kan få offentlige penger, og vi kan få private penger. Så kan det gjøres litt på innovasjon, og det kan gjøres litt på nye måter å løse ting på, og sånt, men det vil heller ikke være det som revolusjonerer dette feltet. Da. Så vi må tenke nytt både på finansiering, på hva det vi skal ta vare på. Ja, da Kristian Hinse Holm, avdelingsdirektør for kulturarv I Viken fylke, hvertfall en stund til. Hva ser du fra ditt ståsted som det største problemet I sviktende vedlikehold? Det jo et ganske mangesidig problem. Det ressurser og det folk. Det vel de to viktigste ordene. Men jeg tenkte først å kommentere litt dette med Og prioritere, ja, det jo åpenbart at mange museer kan sikkert avhende, kvitte seg med rokker og trau, og det nevnes alle stabburene som står rundt omkring og sånn. Men en ting man ikke må glemme at når vi hører jo hvordan strukturen I museene, ikke sant? Buskerudmuseet har 20 steder hvor de driver et museum, som avhengig av en lokal tilslutning, selv om jeg enig med det Hulda sier, at de avanserte istandsettingsoppgavene, de kan ikke frivilligheten ta seg av, men de likevel veldig viktige for å opprettholde en basis I museene. Og hvis man tar bort fra museene det som gjør at lokalsamfunnet synes det interessant, altså de blåser I om det står et stabbur på den andre siden av fylket. De opptatt av sitt stabbur. Og kanskje til og med på andre siden av kommunen. Ja, det kan være galt nok, kanskje. I Hallingdal det ganske tett mellom. Fra feil går, hva vet jeg. Men sånn at den balansen mellom det å på en måte I det profesjonelle museet si at ja, vi har nok av ditt og vi har nok av datt, for vi har ett der og vi har ett der borte, balansere det opp mot at du ikke mister den tilknytningen som lokalsamfunnet har til museene sine. Så det å flytte ut ting ikke... Det kan nok være en del av en løsning, men det ikke hele løsningen I hvert fall. Men når du hører politikere også, og for så vidt de som har med dette å gjøre I det praktiske livet, sier at nei, vi kommer kanskje I en situasjon hvor vi nødt til å kvitte oss med noe. Ja, og det jo sånn, og det nok sikkert riktig også, et godt stykke på vei, men det jo, har jo lett for å være sånn at det man kvitter seg med et sted, det dukker opp igjen et annet sted. Altså, dette jo snakk om... verdifulle bygninger som skal tas vare på videre. Kanskje kan private overta, kanskje kan et lokalsamfunn utenom museet klare å ivareta disse bygningene, men det vil jo kreve ressurser det også, det krever håndverkere. Dette jo ikke hva som helst av bygninger. Så ja, sikkert prioritere, men ikke tro at det noen sånn enkel løsning på det, hvis man samtidig skal ta vare på den viktige kulturarven vår. Ja. Og så ser jeg jo, bare for å si det for Eivor fra Drammens museum, etterlyste, det noe fond eller noe sånt? Altså man ser jo at der det vilje, så dukker det plutselig opp noe da. Altså nå Stortinget vedtok å slakte Gjøkalven, opplysningsvesens fond, 10 milliarder kroner som skal brukes til istandsetting av kirker. Det jo fantastisk, altså for det jo en kjempesentral del av kulturarven vår, som I liten grad museene har ansvar for. Så de trenger omsorg, og jeg helt sikker på at de milliardene kan gå med til å gjøre dette. Men det viser jo at det faktisk lar seg gjøre å finne midler. Det jo tre ganger så mye som det Kulturrådet vurderte at etterslepet på hele museumsfeltet Så hvis man ser det litt I sammenheng, så... Og så det mange andre sider ved det, men det kan heller komme tilbake til. Ja, for det skal vi faktisk komme tilbake til, men Vengen, du... Ville kommentere. Ja, bare si at I forhold til at det ting som måtte bli tatt ut av museenes ansvar, du har en tendens til å dukke opp andre steder, og dette med altså, hvordan vi
Vi snakker litt om det private som en god samarbeidspartner, men de jo også en liten utfordring. Altså, vi som politikere I kommuner, for eksempel, møter på denne problemstillingen hele tiden, hvor vi har private eiendomsutviklere som kjøper gamle bygg som gjerne har en verneverdi, og så lar de det gå en 10-15 år, og så det blitt så ødelagt at de I slutt greier å overbevise et kommunestyre om at det kan vi like gjerne rive, fordi vi skal bygge nye eiendommer. Det vet vi jo mye om I Drammen, ikke sant? Og det jo en problemstilling knyttet til dette her også, at hvis man dytter ansvaret for langt vekk, så havner det til slutt til noen som kanskje ikke nødvendigvis har det samme engasjement og den samme interessen for å ivareta dette på en god måte. Da. Kan vi først la Bernhard kommentere? Takk skal du ha. Jeg tror vi I museene må gjøre mange ting nå. Jeg tror vi lenge nok har suttet og ventet på at det skal komme noen politiske signaler, at noen skal ta noen beslutninger for oss. Bare den tausheten som vi har sett over tid nå et signal nok for meg til at jeg nødt til å gå tilbake til mitt museum og si at vi nødt nå å prioritere. Vi må se på ulike eierskapsmodeller. Vi må se på ulike driftsmodeller på alle våre 20 museer og besøkssteder. Og vi nødt til å prioritere enda hardere hva det vi skal prøve å ta vare på som museum, og om det andre som kanskje kan ta ansvar for noe annet. For vi kan ikke fortsette å smøre like tynt utover I dag som vi gjør. Nå sa Tom at han hadde cirka 10 000 per bygg. Akershus har 5 003 per bygg. Det ikke nok til å klippe gresset. Det ikke nok til å rense takrenna. Det ikke nok til å løfte bygningene våre opp til et nivå hvor det å rense takrenna nok. Eller holder da. Så det liksom litt av utfordringen vår, og nå vi der at vi nødt til å begynne å prioritere på vegne av andre. Ja, og jeg snakket med en museumshåndverker for et par dager siden for å høre hvordan nå denne jobben egentlig, og han sa at det som fagperson, altså som håndverker og fagperson, så det ganske tungt å være på jobb, fordi at du ser forfallet, men du har ikke penger til å gjøre noe med det. Og han synes også det var et paradoks at hvis du lot et av byggene rett og slett forfalle til nærmet seg saneringspunkt, så kunne man søke om midler for å redde dette bygget, og det fikk man ofte. Og da ble det gjort en kjempeinnsats for å reise dette bygget igjen, og han sa at det hendte til og med at da fikk de en bevaringspris. Og det blir jo et paradoks, som du sa. De får ikke renset takrenner og sørget for at vann ikke ødelegger bygningen. Og til slutt så blir dette veldig dyrt. Så dette med det jevne vedlikeholdet som gjør at disse store regningene kommer, det vet vi huseiere lønnsomt. Ikke det samme det for historiske bygninger da? Og det mye billigere å gjøre det jevne vedlikeholdet år etter år, I stedet for at man da står for å få over en kjempestort løft. Jeg hadde ikke lyst til å ta opp Gamle Vam I dag. Gamle Vam jo et nydelig anlegg som fylkeskommunen eier, og som over tid har fått dårligere og dårligere tilstand. Og så må vi da plutselig sette I gang og I stand sette den store svalgangsbygningen, og prislappen der, kommer nå på 40 millioner, og så over tid da, så blir den store loven også dårligere og dårligere og dårligere. Over tid så har vi forsøkt sammen med fylkeskommunen å minne om at den loven her, den ryker snart, den sklir snart ut, og nå gjør den det. Og da blir prislappen 110, 120, 130 millioner. Og det ett anlegg av våre. Det jo sammenligbart da, med kirkevedlikehold faktisk. For det det kommunene som har ansvar for. Og veldig mange kommuner jo flinke til det. Og tar det ansvaret på alvor. Så det jo de verneverdige bygningene, det til enhver tid eierne av de som har det ansvaret. Og da bør man jo tenke at vedlikehold lurt versus det å la det forfalle. Men igjen så handler det om at hvis man da vil heller satse på å få ekstra midler ut fra søknadspotter, så skjønner jeg jo det også. Fordi man har garantert mye annet å bruke penger på enn vedlikehold. Men når vi nå jobber med disse bevaringsstrategiene som vi I Arbeiderpartiet, Senterpartiet I familie- og kulturkomiteen får være litt del av, det arbeidet som gjøres I Klima- og Miljødepartementet, så vil jo både dette med kompetansebygging og også det med resirkulering og bevaring av bygg, I stedet for hele tiden bygge nye bygg, det vil måtte bli sentralt.
Og så skulle nok jeg ønske at det fantes sånne helt unike, flere av disse helt unike fondene som opplysningsvesenets fond, men det helt, det finnes bare det I Norge. Og at staten nå får 10 milliarder til å bruke på kirkevedlikehold, og måten vi skal gjøre det på, det jo unikt, og det vil jo være en veldig lettelse for alle kommuner, selv de kommuner som har kanskje 3-4 verneverdige kirker, og gjerne en kommune med lite kommunalt budsjett. Så det vil jo hjelpe der, men så det jo da hvordan skaffe til veie midler utover de ordningen vi har nå til det etterslepet som Museumsforbundet og andre gode på nå å prøve å opplyse om oss om at en utfordring. Der trenger vi innspill, og jeg tror at ja, som alt når vi diskuterer at det for lite penger til alt vi har lyst til å bruke penger på, så handler det om oppmerksomhet og synliggjøring. Så jeg mener jo at vi må bare peppres fulle med hvor utfordrende dette her men også løsninger selvfølgelig. To varmer å være der borte I Hinsholm først. Ja, det var veldig fristende å si at jo, da, det finnes jo faktisk et fond, og det heter Statens Petroleumsfond Utland. Men det en veldig billig og lettvint poeng, så det var ikke det jeg hadde tenkt, det bare var så fristende å si det. Men ja, jeg sa det. Men det jeg hadde tenkt å si var at det med ressurser jo alltid, ikke sant, vi kan si vi trenger mer ressurser, men, og det ikke så fruktbart egentlig, men det som jeg tenker en tilleggsutfordring på dette feltet her, det at det ingen som har det helhetlige ansvaret for dette på statlig nivå. Altså, museene finansieres over Kulturdepartementet. De altså de har jo selvfølgelig opptatt at museene også skal ta vare på bygningsmassen, men det klart at der ligger jo på en måte dette med drift av museene, innholdet, utstillinger, samlinger. Og så det Klima- og Miljødepartementet som har ansvar for kulturmiljøforvaltningen, som det heter nå. Og de snakker ikke så godt sammen, og dette faller litt mellom flere stoler, tenker jeg. Du nevnte du bygningshåndverkeren som sa det at når det blir dårlig nok, så kan du få penger til å sette I stand, og det jo faktisk et tilfelle at Riksantikvaren I sine føringer for bruk av penger til fredete bygninger, så sier de at det de dårligste bygningene som kan prioriteres. Så vi må da vente med å gi penger til bygningene til å bli dårlig nok. Så vi får aldri gitt penger til de som på vei opp til å bli ordentlig. Det vi får lov til å håndtere det litt friere, men hvis man kunne gjøre noe med det, og da tar jeg sjansen på å slå et slag for fylkeskommunen, da, siden jeg nå representerer den, I kulturmiljømeldingen som kom I 2020, da var jo regionreformen akkurat liksom i skapinga, den skrev følgende, regionreformen legger også til rette for et tettere samarbeid mellom kulturmiljøforvaltningen og museene på regionalt nivå. Men så gjorde den jo ikke det. Fordi den ble jo avlyst, den regionreformen på kulturfeltet, så fylkeskommunene fikk ikke noen større rolle på museumsfeltet. Det tror jeg hadde vært lurt om den fikk, fordi at fylkeskommunen ikke så delt opp som man på departementalt nivå. Vi har ansvar for videregående opplæring, vi har ansvar for fagskoler, vi har ansvar for næringsutvikling, vi har ansvar for museene, og vi har ansvar for kulturmiljøforvaltning. Det blir ikke noe mer penger av det I utgangspunktet, men det kunne kanskje være at vi, jeg kan jo si til oss selv at vi kan være flinkere til å binde disse tingene sammen. Og også skape et større ansvar for museene også på det regionale nivået. Det kunne I hvert fall være en måte å ta fatt på dette på. Og så har jeg snakket med både museumsdirektører og de som jobber med bevaring, altså håndverkere, og de snakker varmt om bygningsvernsenterne. Og noen tillater seg å være litt bekymret for hva som skjer når Viken nå oppløses, for eksempel. Hva skjer da? Ja, det tror jeg går fint for bygningsvernsenternes del. Vi har ett I Buskerud og ett I Akershus, og Akershus skal også I økende grad ta seg av Østfold. Det tror jeg kommer til å gå fint fremover. Så det spørsmålet om volumet uansett nok da, til å håndtere både museene og alle de private eiernes behov. Det det jo ikke. Og dette jo en kjempeviktig satsing, tenker jeg, og kanskje en av de rimeligste måtene for både stat og fylke å satse på istandsetting både hos private eiere og hos museene, bruke de ressursene som museene har, binde sammen der. Og det nevnt I både kulturmiljømeldingen og det nevnt I museumsmeldingen at dette skal man stimulere og sånn, men det går veldig tregt. Så hvis man kunne liksom legge inn litt større trøkk der, for så vidt på statlig nivå, også hos våre, og gjerne kommunene også, så tror jeg det den kanskje aller billigste måten å styrke dette feltet på. Mm.
Nå nevnte jo Sem Jakobsen her dette med kompetanse, altså frykt for at vi I fremtiden vil mangle kompetansen som skal til for å verne historiske bygninger. Hvorfor du bekymret for det? Nei, for den jo ikke god nok, den ikke stor nok. Vi som sitter nå og skal finne gode måter å forvalte de 10 milliardene, som cirka vi ikke verdsatt enda 100% hvordan dette nye opplysningsvenstrefond blir. Om det blir et kirkelig kulturminnefond eller hva det blir, så ser vi jo at om vi hadde pøst ut en milliard neste år på kirkevedlikehold, så hadde vi jo ikke hatt muligheten til å hadde jo ikke fått det til, for det ikke nok kompetanse. Så finns det kompetanse andre, I andre land selvfølgelig, men målet må jo være å bygge opp, og målet må også være å lære opp flere, og la innenfor både fagskolefeltet, og også se om vi kan gjøre noe på annen del av utdanningsfeltet for å stimulere til at det kan være attraktive veier å gå. Og det at vi har kommer til å ha behov for kirkevedlikehold, og vi vet det penger satt av til det, så vil jo folk vite at det I hvert fall en jobb I mange, mange år fremover. Mm. Men jeg vil bare knytte en kommentar til noe av det som du sa, at for to år siden så stod jeg på denne scenen, og man snakket om hvorvidt man skulle samle kulturminnefeltet under kultur eller under klima og miljø. Og det har egentlig vært en sånn Senterparti-fanesak I mange år, men så har vi har ikke fått noen tilslutning til det, og det handler litt om at alle ser at klima- og miljødepartementet har så mye mer penger enn kultur. Så det ikke så lett å vite, og når det gjelder hvorfor, eller jeg tenker nok at fylkeskommunen kan ta et større ansvar for museene all den tid vi skal opprette nye regionale kulturfond, men bare minner om at museumsektoren var av de som var mest redde, og vi absolutt ikke ville at det skulle bli en del av regionsreforma. Sånn at dette her det ikke så lette problemstillinger å ta, si ja og nei til, men det kan bare, så jeg ikke glemmer å si det, både når det gjelder jobben med å opprette regional kulturfond, og også nå bevaringsstrategien, så det kjempeviktig at vi får innspill til hvordan museene skal være en del av begge delene. Jeg ser tida går veldig fort nå, lenge du ba om replikk, som det heter. Ja, nei, jeg ba om innlegg, så jeg kan snakke lenge I det. Ja. Nei, altså, det jo noe med det vi snakker om kompetansemiljøer og forståelse for feltet. Jeg tror nok også at bygningsvernsentrene også I nye Buskerud fylkeskommune kommer til å greie seg fint og forhåpentligvis bli styrka, men det jo noe med å tenke på tvers. Vi skal ikke ha en ny debatt om regionreformen, den ferdig, og det spist og gjort, og sånn det med den saken. Men det var noe med disse sterke fagmiljøene som var I stand til å bygge opp en robusthet I forhold til leveranser, og det at man kunne jobbe på tvers, hvor man kunne koble videregående, man kunne koble kultur, man kunne koble alle disse tingene tettere, og man kunne ikke minst koble næring, opplevelsesindustrien, besøksindustrien og så videre på dette. Som jeg litt redd for at vi mister nå, men som jeg håper at vi skal greie oss å finne gode måter å videreføre da, på en sånn måte at vi får bygd både kompetanse, vi får en enda større lokal forankring til dette, og vi får også gjort noe på inntektssiden. Du sender mikrofonen nedover igjen, og vi kan vel begynne med Bernhardt I museet I Akershus. Takk skal du ha. Jeg veldig glad for at vi nå kan snakke om bygningsvern og den kompetansen som trengs. Vi applauderer kirkebyggsatsingen. Det helt fantastisk. Samtidig så støvsuger det markedet for kompetanse som vi også trenger nå I vårt bygningsvern. Vi ser jo det at en av de store problemene nettopp mangel på riktig kompetanse på den jobben som vi skal gjøre på våre bygg. Det ikke bare å sette en hver tømrer til å istandsette et bygg på den måten. En av de tingene som vi virkelig har lykkes med I MIA Museene I Akershus jo kanskje Norges beste bygningsvernsenter, både I gamle og nye Akershus. Vi litt bekymret for at det gode miljøet som vi nå sammen med de andre bygningsvernsentrene har sakte men sikkert bygd opp I Viken. Nå blir terskelen høy da. Den blir høyere for å jobbe på tvers
sånn som vi også ønsker oss. Og vi også litt bekymret for det samarbeidet som vi var i ferd med å etablere i Østfold og Fredrikstad. Det vi ser at den kursrekka vi har for håndverkere, den fulltegnet. Vi kjører kurs for håndverkere løpende, og det venteliste for å komme dit. Så vi har, der har vi mer å gi. Og jeg skulle bare drømt om å få lov til å doble håndverkerstaben min i Mia med lønnsmidler, sånn at vi kunne jobbe mer dedikert med å øke tilstandsgraden på våre bygg. Ok. Vi må sette strekk ganske snart. En siste ting som jeg har lyst til å høre med dere om. Jeg har vel egentlig tenkt, etter å ha hørt denne debatten, at det går mot en avvikling av en del av bygningsmassen som museene har forvaltningsansvar for nå. Kan det tenkes at digitale verktøy, altså dette å lage sånne virtuelle vandringer, jeg kan sitte hjemme og gå på tur inn i Bragernes kirke, opp og ned og studere detaljer, kan det i fremtiden erstatte behovet for å bevare en del av bygningsmassen som vi gjør i dag? Kan jeg starte da? Ja. Det kan ikke erstatte, det kan være et supplement og det kan være en nødløsning, tenker jeg. De som opptatt av tradisjonshåndverk, og som faktisk de som skal være i stand til å ta vare på dette, de trenger det fysiske for å se håndverkernes arbeid tidligere. Det ikke det samme å sitte på en PC og oppleve en bygning. Vi opplever i kulturminneforvaltningen generelt at det et økende press på å rive bygninger, fordi man kan formidle dem digitalt i stedet for. Da mister vi mye av kulturarven vår. Men selvfølgelig som et supplement, som en nødløsning der man ellers må avhende og så videre, ja, det mulig det. Men jeg veldig redd for det argumentet om at vi kan rive og kvitte oss med det, fordi vi kan ha det digitalt i stedet for. Okay. Da tror jeg vi har en, det en liten fallitt. Det var ikke løsningen altså. Nei. Nei, de rister på hodet de andre også. Takk skal dere ha. Vi må få tilbake Oddby og Sunesen her, som har sittet og hørt på. Og er du litt mer optimist nå? Nei, jeg ikke det. Og det greit å få klare svar, men jeg synes nok at vi bommer litt på hovedutfordringen, for det handler om ressurser. Vi kommer ikke bort fra det. Vi kan omorganisere og gjøre en del ting, men det handler om penger. Skal vi forvalte bygningsarven vår, så må vi ha penger til å gjøre det. Og da må noen sørge for å skaffe de pengene, ellers så blir det som jeg sa, da må vi gå til verks, hardt til verks, og kvitte oss med bygningsmasse eller antall bygninger. Det realiteten vi må gjøre. Redusere kostnadene, det handler om å redusere antall bygninger, dessverre. Men jeg setter pris på at vi får klare signaler. Det tror jeg også Eivor enig med meg. Ja, altså, jeg tror jeg ble litt inspirert. Altså, ikke fordi at jeg ble oppløftet, men mer for at kanskje skal vi tenke helt annerledes, kanskje skal vi tenke helt ny bruk. At man må, for det jo gjennom bruk at veldig mye vern kan faktisk gjøres. Og et ut av problemene våre med bygningene våre er at de står jo ute i all slags vær og blir jo ikke brukt. De blir jo ikke tørket ut, ingenting. Så kanskje må vi heller endre driftsmønster. Jeg ble inspirert av Hulda der, som sa det at man skal tenke på eierskapsstrukturen, man skal tenke på bruksmønstre og så videre, og så tenke kanskje helt annerledes i forhold til hvordan museene skal forvalte den bygningen. Kanskje skal den bare ikke stå tom, kanskje skal den bare ikke være så innmari farlig å bruke. Så ja, nei, vi må gå hjem og så jobbe mer, og så må vi selvfølgelig få penger, men den frivilligheten også er avhengig av at den får lov til å bruke disse bygningene, det er jo det den vil, vet du. Men hvis jeg bare får lov til å si et sånt forsvar for Drammens museum, det som var fantastisk med den avmusealiseringsprosessen er at det har skapt en helt ny, som vi kalte fiendegjeng først, men nå er de blitt vennegjeng, og de skaper liv og røre i de husene. Og det har utløst kommunale midler, så vi har fått satt i stand masse, så det ikke så galt at det ikke godt for nå, og vi må bare tenke litt nytt og nye konstellasjoner. Bare et kort kommentar i forhold til bygningsvernsenteret. Det viktig for oss, og det kan jeg bare si til deg, Anders, at vi ser jo gjerne at vi har flere bygningsvernsenter i Buske. Det veldig store avstander fra Hallingdalen og nedover til Kongsberg. Så vi har jo gitt innspill tidligere at vi må ha kanskje 3 eller 4 punkter i Buskerud hvor vi må ha bygningsvernsenteret. Men uansett som jeg sa, vi kommer ikke unna ressurser, og da ser jeg på deg, Åsla. Kan ikke du sørge for at det blir like mye penger til museene som det ble til kirkene? Tusen takk.
Takk til Tom Oddby, direktør I Buskerud museet. Takk til Eivor Winther Sunesen, fungerende direktør I Drammens museum. Til Åslaug Sem Jakobsen og Anders Wengen, politiske representanter. Og til Christian Hinse Holm, kulturarv I Viken kommune. Og Hulda Brastad Bernhardt, direktør I museene I Akershus. Og så skulle jeg takke Tage Pettersen fra Stortinget også, men han har gått seg bort. Vi skulle snakket om så mye annet også, blant annet har vi den riktige måten å organisere museene på, og det så mange ting vi skulle snakket om, men på 45 minutter var det det vi rakk. Lykke til dere politikere og til dere som driver museet. Takk skal dere ha.